Da er jeg og Christian ute på en tur på Ortsjøen. Jakte ender og fisketur. Der bort på tror jeg jammen er det and. Nei, ser ikke helt hva det er for noe herifra. Jeg tror vi skal dra over og ta en kikk på den etterpå, altså. Forsvant forrest den anna vi så i stad. Så jeg er på tur inn i svartputten. Lurte litt på om det kunne være lom, men det var litt lys, synes du det, Christian? Jo. Her har vi jo en gjeng med traner også. Nei, der er det en diger skje. Hva tror du Anna har vært den som vi så i sted? Aner ikke. Vi tar den i kveld. Ja, det tror jeg. Jeg har telt oppe at. Jeg har telt oppe, vet du. Bare åpne litt luftluken, altså. Ja. Oi, nei. Hæ? Nei. Så irriterende. Prøv igjen. Nå skal vi inn på land her. Skal vi se om det er noe på andre siden. Nå er vi i døra Sagavika. Og der borte er det et eller annet som svømmer. Og da er det bare å lade hagla. Ja, det tror jeg. Det var lom. Ja, der nå. Der var den. Var det nå? Var det dårlig det? Det var det altså. Vi så to, var det det, som fløg? Ja. Ja. Ta dem etterpå. Ja. Ja. Hva er det der på menyen i dag da? I dag er det hvitløk og rosmarin marinerte svinefiléer. Det høres godt ut. Dette var godt. Får litt stort bære. Ja. Ingenting å se, gitt. Fin dag. Ja, det er en strålende dag. Ja. Får ikke vært det så mye bære. Nei. Det eneste er om det hadde vært noe jaktbart, da. Ja. Ja. Tar den i morgen, Tilly? Ja. Da smelter det. Ja.
Er det morgen? Har vi akkurat det til frokost? En god og næringsrik frokost med pølser. Sover vi godt i natt? Ja. Ja. Får vi ta en runde nå etterpå og se om vi ser noen fugl? Ja. Nå har vi sett noe, Christian. Ja. Det var et bomskudd. Det var jaggu bare så vidt også, da. To stokkender som fløg opp i svartbøtten, og vi rodde ut derifra. Så satt den på land, men så kom det noen folk bort i enden på svartbøtten som gjorde at vi ikke fikk tatt dem best sånn som de satt. Så det ble plan B, og da ble det litt vanskelig skudd. Men det var bra skjøtt i. Ja. Så det var nære på det der altså. Hvordan var det? Artig. Ja. Bra. Neste gang så datt dem. Ja. Sånn kan det være. Det er ender i lufta. Det er vanskelig å skyte. De flyger så jævlig fort. Så jeg flyger mye fortere enn lerduen. Sitt midt i båten.